I dag skal vi grille pølser på Kråkstad! Woohoo! Vi skulle på Hydrosona, ikke Kroksson. Så det ble Hydrosona, ikke sant? Ja, det ble det. Ja. Så vått bydelig! Det ble ikke noe grilling, det var på grunn av været. Dritt været, det begynner å regne, da kan jeg ikke grille. Nei. Det var ikke noe tak her heller, dessverre. Fuck det. Derfor må vi grille hjemme. Ja. Ser du meg? Jeg ser deg der inne. Jeg ser deg, jeg. Jeg får ikke lukket opp vinduet, da. Ja. Var det gøy på tur i sted? Ja. Det var skikkelig gøy. Har du fått spist pølser og sånt nå? Jep.